Hei, i dag så skal vi ha en challenge som heter Say Anything, og den går ut på at vi skal bare si annethvert ord. Vi skal bare komme på et ord, og ja, det var det. Den som taper flest ganger av 5 ganger, den må gå ute i snøen uten sko og sokker. Ja. Ok. Hvem begynner? Du? Ja, ok. Potet. Nøkkel. Kamera. Neglelakk. Kamerastativ. Blomst. Vindu. Stearinlys. Gardin. Jul. Tre. Julaften. Full. Tre. Snøtt. Ja. Ok, jeg klarer ikke meg. Ja. Katt. Pizza. Elefant. Hamburger. Reinsdyr. Gardin. Nei! Jo. Jeg tenkte at jeg sa det for runde, men det var ikke noe. Ok. Kan vi bare gå videre? Men hvem fikk den? Jeg vet ikke. Skal jeg bare droppe den? Ja. Ok. Du kan begynne. PC. Hamburger. Uggs. Sko. Jakke. Lommebok. Termometer. Fisk. Gave. Tiger. Snø. Teppe. Regn. Tre. Sol. Måne. Sky. Varmeanlegg. Sol. Solparasol. Neandertaler. Nedlands. Mac. Book. Canon. EOS. Ful. Løpmale. Leopard. Leppstift. Tiger. Øynskygge. Elefant. Eyeliner. Foundation. Pudder. Stekeovn. Rettetann. Stekepanne. Krølletann. Kjøleskap. Snø. Ja. Snøfnugg. Grønn. Snøball. Blå. Lilla. Elefant. Snapchat. Tiggegutt. Instagram. Snapchat. Nei, da. Jeg kommer til å ta på dette her. Det er 2 poeng til meg. Ja. Julestjerne. Juletre. Julepynt. Julegave. Nisse. Julenisse. Gave. Ribbe. Steik. Pinnekjøtt. Kjøttdeig. Gul. Blå. Sol. Måne. Himmel. Jord. Gress. Stjerne. Stjerne. Skikkert. Ski. Lampe. Gressstrå. Sofa. Månepute. Måne. Jeg kommer ikke på nå. Herregud. Månepute. Det er vel noe da. Er det sikkert noe? Det er sikkert et eller annet. Å, oh, Gud. Var det noe, liksom? Måneputte, det finnes. Facebook. Vann. Meldinger. Melk. Telefon. Appelsinjus. Apper. Eplejus. Skinke. Pepperoni. Rødvin. Rødvinsbrus. Ok, 3 poeng til meg. Ja. Ok. Giftering. Teppe. Bryllup. Forlovelsesring. Negler. Teip. Neglelakk. Neglelakklipper. Jeg vet så neglelakk. Jeg vet så neglelakklipper. Neglelakklipper. Jeg vet så neglelakklipper. Ja, ok, du skal få det. Ja. Løsvipper. Lekemus. Extension. Hårrot. Hårruller. Hårbøyle. Krølltang. Hår. Leppomade. Hodebunn. Lipgloss. Hode. Lipliner. Hud. Foundation. Fot. Øyenbryn. Tå. Øyevipper. Tåfis. Sokker. Lår. Bukse. Legg.
genser, kne, mage, biceps, pupper, triceps, BH, magemuskler, øye, fingre, nese, negler, hår, respirasjonssystemet, hjerte, blod, lunger, lungesykdom, tarm, hjul, tykk tarm, bil, tynn tarm, motorsykkel, bil. Gud, det går ikke. Hvorfor kommer du på sånn veldig fart? Kattemat. Katteleke. Kattemat. Ok. Wow. Ja. Ok, siste runde. Ja. Nei, vent da. Nå må jeg bare tenke litt. Ja. Ok. Ja. Kom inn. Soverom, mamma, stue, pappa, familie, søster, bror, støvsuger, vindusvisker, støv, bil, vindu, dekk, alarm, bagasjerom, nøkkelrom, båt, lomme, seilbåt, bukse, motorbåt, genser, mage, topp, også sånn der snø, sokker, tre, negler, marsipan, marsipankake, sjokolade, kake, ostepopp, marsipan, marmelade, æsj, marsipan, marmelade, er det noe? Jeg tror ikke det, men jeg vet ikke hvorfor jeg skulle si et eller annet marsipan igjen, du hadde sagt det. Åh, det var ikke noe flink til dette her. Jeg er vinneren her i dag. Du bare ser på tærne, men du tenker bare nei. Stopp. Stopp! Gud. Men ja, takk for at du så på denne videoen her, og bare lik og abonner, og you know what to do, liksom. Og kommenter, er det enda flere challenger du vil ha? Comment down below, okay. And like and subscribe. Comment. Ja, og følg hun på Instagram. Følg meg på Instagram. Og bare gjør det, liksom. Nå skal vi redigere den filmen her og se hvor dårlig den blir. Ha det!